tun synda klatning borsta saluida, og Jesus blåen nær. Tusens kjelda flyter nu av Esum stad, der Jesus blåen nær. Du salt og rein, du blået, du salt og rein, du klæje, tøylet ut som kamen nu, du blået, du salt og rein. Nu får jeg høre dubbelkvartetten av Sintja, og ta et her av Sintja, så taler Jeffrey Justinsen. Synder varar Lamsins blåe vær. Ter pruset, ter pruset, ter pruset god. Vi blir av en sanje som rettelig nøylig tutter. Vi er over 8, vi til bare tjej, noen har båret undan, for ikke forfall. Men vi får synge en sang nå som trykker av alle okken som standa her av kvarthotten og det jeg kjenner. Jeg lærte han ta i tjekk skola for kjøtt, øyne kunne ha en skyene, og til kjenner. Jesus hitt einasta, heilagsta, reinasta, navn som av menneska vørum satt. Fiddling av dordleika, fiddling av sarleika, fiddling av sannleika, miskunn bomma. Nå strøye hittir meg, aldri du fjaunar meg, tekur meg inn og tun fjolgande faun. Menneskju gløyma meg, Herre, du gøymer meg, at vi tut hjarta og nevner mot navn. Herre, du høyre meg, Herre, du leie meg, hvordan og hver det så gagna mer må. Lær meg at bodja meg, lær meg at lea meg, heretter vil møyna tui foldum om. Du han einaste, heilagste, reinaste, gjev mer tut reina og heilava sinn. Hjelp du ur vanda mer, bjarga fra grande mer, for vi
Og i Apostlahøvene, kapittel 26, her stender at Paulus var til forhøyrt av Festus og Agrippa konge. Han sier så lovsøyt fra han var unger og var så nekv i møte tøymon så var tryggvand. Han var så nekv i møte tøymon at han stemma i fyri at det blev dripen. Så da slivte han inntil han og en dagen av ved til Damaskus ble stekka av Jesus. Han og et bjarst ljøs kom ut der og der smutlet nyer og da en rødt ljøveie det var der harst jeg strøy mot rotten og Paulus spurte hvor to han sier til Jesus som to strøyer imot Paulus ble omvendt her og dette forteller han Agrippa konge at han har samt at han var livret hos av igjen så spyr han Agrippa kong trus to profeten og Agrippa konger jeg veit to trus Agrippa konger svære ekvelig utlød dator han sier det er ikke nek etter at du har først med å være en tryggvand. Da sier Paulus om det vant av løyte eller det vant av nek, så vil det at du varst og alt her var som lunsjenar undantikknar. Paulus tåsar av metalja nek trygg og gjør brøvene som han skriver. Og han skriver til Efesos folk av nøyer ditt frelst vid trygg til ikke av dikkes kjølvån til gav av gods ikke av verskun for at det ikke skulle røsa dikkun. Alle mennesker har bruk for at jeg kunne støv for jævnløgene. Alle vi som standa her har for neien jeg kommer til den nye støvån, hver vil jeg være, ta jeg ikke her. Spyr til til kjølvann, hver vil to være i jævnløgene. Det tvær veier, Bibelen tåsa klart om at det tvær veier ikke menneskene færre, det er ikke her mer. Og annar heim til himmels, de som har tro av Jesus, tog væran nere, tog døyan og en krosse, det var fri og tid som høyra med skulle få et plass i himmelen. Agrippa konger, han vil ikke teka støv og ta. Vi høyre ångast han jo om at han nekrant fikk støv, at teka støv om ator. Det var ikke det samme av de blinda mannen som vi leser om tja Johannes kapittel 19, som Jesus grøtte. Han kom fram vi og en blinde med og satt vid veien, og Jesus tog og grøtte han. Uslig det var at han ble kortet ut ur synagogen, men så traff Jesus hans høttene, og så sier han, trors du av sånn gods. En blinde med og sier, si meg, jeg kjenner han ikke, si meg hvor han Da sier Jesus for han til han som taler vitte. Og han sier det, sin blinde med og sier, tryggve. Tryggve. Og det det som vi øya kjera alle mennesker. Vi øya takk og en støv for jokken sjølven. Ongen annar kan takk støv for det. Ongen annar kan røysa seg opp og sige at jeg har gjort at han frelstor. Frelsan av nøye vi trygg av Herren Jesus Kristus. Han ikke kommet i seg løy, og gengte seg tunge løy til Golgata, hvis det ikke var alt områdende at onker tog synda skuld mynda og tykkara. Han gikk seg tunge løy fra vøkket til grøv i 33,5 år,
Og ta I han av krossen og røpte, til fullkjørst, ta var skuldabrev til åkken ødlån stryka. Og til rett og slett etla tja tykkun, ta som ikke har vært vi krossen, vi Golgata, færre her, tog det et utstryka skuldabrev som ligger og bøyer der her. Jeg vet at nek som stand der har vært her, jeg vet at det nek som har gjort som tryggvante. Men om det onker som dralla vi hæsson, hva bøyer du etter? Vanta to at du får bedre høve og nærfer. Vi lever I en land I her båskaper nu frutta færa. Det hever han ikke alle stande. Men vi kunne tåsa om Jesus og kunne vittne om Jesus og vi vita til at han lønne tøymon som kom til hans herra. När alla to som inte kommer att komma. När alla to att säga att nu det min tog att tacka mot honom. To vista, jag vet det inte. Men en dag det för sent, en dag så tojen tjat. Och ödlon öjna för tojen lio. Men ta det gott att vita kvar vi flita. Flita vi hem och dörrna till Herren Jesus som för undan någon som man säger vi lärsvänner sjönar och Johannes förstan. För bostra gör det konstantligt röjar och ta jag gör steg röjar så kom jag åter och täcke tyckon till mun så ösen tid skulle vara här som och här som var färre vita det vägen. Men tar det Thomas säger att vi vet inte kvar du fäst för så kunde vita vägen. Och Jesus säger ta till ordnen som och så ofta citerar jag. Han säger väveren, sannløgjen, løyve, ånden kommer til feiren, åttan vi mer. Og atla du der til heim til himmels, at vera I avnøganon, som fer til hans herra. Amen. Vi synger nå I fela nummer 1. God sendte sånn sønn, Herren Jesus. Og ta jeg vidt heva sønne, så er det Erla Beck-Nolse som kommer at heva et år. Og det hon som synger fyrir, kjørs vel. Ja, la dere stemme I nummer 1. God sende sånn, Sønn Herren Jesus, til okkara. Vei Herrens hånd, han gav sitt blod, til å være frelsa, og
Ja, godt kveld alt sammen. Det deiligt å søke dere kom. Og jeg begynner om at jeg har vært litt I år her I kveld. Og jeg begynner om å si også ønsker til mulige gjester vi da var oss fra. So good evening everyone and welcome to the Faroe Islands and to Ólafsøka. I'm hoping that you're enjoying this holiday. Tonight I want to invite you into a friendship with Jesus. I accepted Jesus as my Savior when I was a little girl, and I've never regretted that decision. I imagine that most of us have experienced being hurt by other people, disappointed perhaps, even maybe within religious societies and Christian societies, people disappoint us sometimes. Jesus is the one person, He's man and God, who will never ever disappoint you. He laid down his life so that we could be saved. There was a story one time that I heard about when Jesus was crucified, there were two criminals with him. There were 3 crosses. So there was Jesus and there were 2 criminals. They were paying for their sins. They'd committed something terrible, and for this they had to be crucified. And there's a story, it's not in the Bible, but it's quite a capturing story, that when one of them, we read about him turning to Jesus and saying, "What can I do?" And obviously he's nailed to the cross, he can't actually do much. But Jesus tells him, "Today you will be with me." And there's a story of when this person comes to heaven and he's kind of standing at the pearly gates, and Saint Peter is asking him, "So what about all these theological discussions and theologies?" And this person has absolutely no clue. It's all very new to him. And Peter asks him finally, "Well, why are you even here?" And he tells him, "Well, the man on the middle cross told me to come." And that is the very simple message that we're bringing to you tonight. The man on the middle cross, he took the whole sin and everything that's bad, everything that you've ever done, everything that everyone else has ever done. He took that and he nailed it on the cross for you and for me. We had no chance. Us standing here tonight does not mean that we're any better than anyone else. We haven't done anything to deserve it. It is only through Christ. And the verse that the previous speaker said was when Jesus says, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." And my prayer is that whoever you are, whatever you've done, whatever your thoughts are about religious organizations or God or the universe or life itself, I hope that you will listen to the quiet whisper of the Holy Spirit asking you to come to Jesus, because he's standing there, his arms are open, and he really wants you to come to him. I'm going to conclude in Faroese. Please do come speak to us afterwards if you have any questions or anything. Madamar så ometalig vel en sang som stender I botsene som nummer 628. Og jeg får ikke han for det som min føreska vittnesbord. Om nekker nå med spyrja vil om min grunn til fri. Ta Sverige, min grunn god, min grunn Jesu blå. Om nekker nå med spyrja vil om min grunn til fri. Om ikke anna høyrer til som ein må heva vi. En Jesu blå og eina ta som fleit og Golgata in down. Ta svärd
Jesu blå. Ta din fasta hedlog rundt som tryckte bedje av. Vi tog skall till störst och stund jädlar överstad. Och ta Jesus heime ber hans blå ta en mun sångor Tui lamsens blå ligelen till sjálvan himmelen. How tack du milde frälsare, tack fyrir hesa flå. Som rensar med fra syndene, tøyt egna dyra blå. Tack fyrir tøynes løsar, tack fyrir tøyne råp og tar. Tack, tack at jeg skal søtja til min god og frelsare. Takk imot Jesus i det. Amen. Vi har nå domkvartetten synsja, og ta der av synsja, så har vi Peter og Røykert. Vi får synsja en av endesangen om munnen. Det en sanger som Thomas Napoleon Djurus, gamle læreren som har tutte, til Martin Luther som skriver han, og Knut Olsen har gjort leie. Sanger løser om flytefuglarna som kommer hjem, ta det fra vara, og om fugla løyve og fugla manje, så synger gode takk for skapene verst. Og ta vi hitje etter okra egna land til okra skapa, og ta skapa versten som vi sett og i, så er det at la fram en takk til Herren og en glede om at han ondt okkon og et så rukt og godt land og et så rukt og godt og frielle sted at byggva i. Det sangren nu stryker var om heimlandsvall. Nu stryker var om heimlandsvall, vi løyk og ta med mellomfjødd. Nu fanar fond og græsigrør, nu vaknar attur heilandsjør. Høyr vestan låt og vanjasus, og vekkurt fride fugla brus. Nu tjaldur legg vi lat og gleim, ur sår London venda heim. Og vorsens fugla paradis, vi frøye syngur Herrans prøys, og lovar nullsins gode hopp, for skapar verk evigt godt. Vi vil synja gledesång, som fuglor iver varsins sång, og takka gode menga fyr, mer løyvig av at liva Ja, god kveld da som og jeg heter Peter Øgelje, og jeg frelstur. Jeg vil vittna til her, for det ikke noe jeg frelstur. Det betyr jeg bjergav. Og jeg husker jeg leser bare noen vers i Markus 5. Her kjenner så ut. Nå kvinna som hei haft løsøtt i 12 år.
Hon utsteg nekv av mongon lagt noen, alt hun 80 hei hun lett i 84, og onga hjelp hei hun finnes. Men var helt vesna. Hon hørst om Jesus, og kom nu atanfra mitt i middelen falskje, og nevn vi klei i hans herre. Så hon sier, fai nome vi ta, fai nome, det så best vi klei i hans herre, vi hjelpen. Vi da samme tottna i blå kjelt hennara, og hun kjente jo likamsunn at hun var vært frusk av plavesunn. Men alt fri åt som Jesus kjente visa selv om kraftene, og utgikk fra honom, vente hans her også, og i folkehåp noen sier, hvor nærm vi klei i munnen. Lærersøen hans her søtte vi han, til sørst av folk tråkar til, og du spyrst, hvor nærm vi med. Men han hukte rundt om seg, for jeg får eie av henne, og gjørst hette heie. Kvinnan som visste, hva henne hei hent, kom nå, rødt og skjelvande, og fatt nye for honom, og sier hon alt som det var. Ta sier han vi henne, døtteren, trygg tøyn hever frelste, fær og frie og vi frusk av plav og tøyn. Hende hendingen handler om en kvinne som sjuk, og vid alle mennesker du sjuk. Vid alle mennesker har synda ifra god. Orkus lærer at alle har synda ifra god. Og en dag kom i min løyve, her som måtte hitja opp til god, og sier, jeg en syndar, vi har bruk for hjelp til at bli bjergaver, for jeg ble frelst. Og her en tanken som vi mennesker men kan hava, at vi så stand i for noen som hakri enn vidt, god, som øyne for skal døme med, og så vil avgjørende for en tilstand i jo, jeg og i min syndom, eller jeg frelser fra min synd. Og lykkes med den kvinnan som var sjuk, hun visste at hun var sjuk, hun hadde en trobeløyga, og hun visste om jeg kom til Jesus, så får jeg hjelp for mine sjuk. Og det akkurat det samme som vi tar på her i kveld. Vi tar på en Jesus Kristus som elskar det som høyre med her i kveld. Han elskar det, vi har noen kærlega som vi som mennesker nesten ikke kunne skilja. Han elskar okkon, selv om vi er det som har gjort alt der ringer med hånden, så elskar han okkon. Han gav seg selv han i degen for å kjeipa med frujan, for å kjeipa til frujan fra tunnar synd, bjerga der, frelsa det fra ødlundtøy. Alt det som vi har gjort gale, innskjer han, fyrirgjeva til, og gjeva der nøye, fyrirgjeva miskunn, så at du kan være røyner i en høylund rett og som god. Så ta du øyne for skal møte gode, så skal du stande utan synd på nærkans mest mat. Henda kvinna som var sjuk. Hun visste om hun kom nær, og så får hun nærst vid han, og helt han, nå får han ikke suttja. Så er det også nye kveld, god hans her til, og han sa hver du erst, vi mennesker kan vi røyna gøymokken for øren, vi røyna gøymokken for gode, god ser til, god veit hvor du erst, god kjenner hjertet kjadder, god veit hvor du erst, innast inne, her som ønsken andre ser, her ser god. Og du kan så ikke røyma fra gode, god ser det, god veit hvor du erst, og huks om han, som ser alt dette, veit alt dette, men elskar til, gav sitt liv av krossen om for til, offra i sitt blå, røyne høylige blå, for tøyna synder, så at du kan få hitt evige liv. Trygg var han, og så skal du være frelst. Det er ikke min år, det er ikke det som jeg sier som er avgjørende, det er hva Orgos sier. Og Orgos sier at han som tror Herren Jesus Kristus skal være frelst. Og så enda ble så enda sjuka kvinnan, hun visste, hun nærmde Jesus og ble grøtt, og hun fikk enda vittnesborden trygg til hun er frelste. Så kan du få enda vittnesborden her i kveld, og ta til så skal møte gode, så vil det som frelsere,
Og til så er vant til han, frelser av min, som skal komme etter meg, og teka meg hånd til sønn, så jeg skal være her som han er, og i alle ræver. Fær ikke fortapter, fær ikke avløggen utan Kristus, men kom til han, som er den øynaste bjergingen, som du kan få, på nekans som er smata, for sin tøyna. Trygg på Herren Jesus Kristus, og du skal være frelster. Men Herren så er signa for nøystekan. Amen. Vi sitter nå i fela nummer 12. Vel Jesus nå i løsens føkre ungdomsmeie. Og tar vi det her sunnkje, så hører vi en unga mann som heter Høgne Guttormsson. Men nå synger vi nummer 12. Vel Jesus. Ja, god kveld. Jeg heter Høgne, og gav alle så god til alle som har det. Jeg skal bare fortelle om hvordan kommet å kjenne Jesus,
og hva det er å si for mitt liv, og hvor jeg alltid at tidligere skulle gjøre det sammen, at tenke mot hånden og lære han å kjenne. Da jeg var helt lyttel, jeg hadde vært 4 år gammel, så valgte jeg at jeg valgte å trykke Jesus. Jeg hørte om han i sundagsskolen at han var god, og at han elsket meg. Og jeg skilte at selv om jeg helt at jeg var en fittet dronker, så gjør det ikke alltid det som var rett. Og jeg skuffet mine viner, eller mine foreldre, da jeg gjør det også skøft. Men at Jesus, at han var kommet i heimen, for at dødja for alt det skøvet som jeg har gjort. Så at jeg kan leve i alle ræver sammen med hånden. Og jeg har ikke fortalt seg at cirka da jeg var omhendt sammen med alderen, så har jeg en øyelig kjelig en vana ved at jeg platt i at tensra ånene hvor det forfra. Jeg skilte ikke om det ikke skulle se alvorlig det kunne være, men det kunne ikke om det blir ordentlig alvorlig hvis noen ikke har funnet det av til og det kom eldre just ned, eller hva vet jeg. Og da foreldre ikke har funnet det av til, så blir det ikke om det øyelig bensjen og ytterlig og alt det der. Og jeg mest til at jeg ble ytterlig, og jeg måtte forklare meg at dette måtte ikke gjøre, dette var ikke ordentlig. Og det måtte skammas for det. Og så behagelig det kunne føle at man papper ytterlig av meg. Men at til at jeg elsker meg, så får jeg det med å reagere til. Og jeg kunne si at jeg var kjettere av det og lære av det. Og så løs, hva sier man, for rette forholdet til forholdet kommer vi til oppatter. Men av røtten, hvis noen også er, at tar vi gjør okkur skøft, eller tar onker bryter enn lov, så er man å betale for det. Og i Bibelen stender at lønnen for okkur synd er deg. At ta god ser okkur synd, tar vi gjør okkur skøft, tar vi ser okkur annan, tar vi likva, eller tar vi tar vi synda, tar vi gjør okkur ønt. Det kan tidjas lyt i okkur ekne men god ser øyelig alvorlig på det. Her til at han sier at lønnen synd gjør vi deg. På samme måte som at jeg ikke skilte hva de gjør det da jeg hendrer i ånene, så har jeg haft øyelig fylkjer hvis bare hvis man bare lade meg gjørst det. På samme måte, da vi synda, det har øyelig fylkjer som vi kanskje ikke suttja nå, men god ser hvordan alvorlig synden tjokken er. Og hvis det skal være rett, så skal god straffe oss for det. Men så har vi skilt det der nemlig, at Jesus han kom i heimen, altså Jesus som er god, kom i heimen og ble menneske. Så at alt det som vi mennesker har gjort skøft og skulle betale for det, tenk om han har betalt for selv, at han tok alle de syndene av seg og døyet han det igjen. Så på samme måte som tar man bare kjelda med og er skammeist, så kunne de komme atter til deg og til 4 ganger. Det kan god gjøre at Jesus døy for alt det skøyva som de har gjort. God han er ikke en god som bare at veist leder alt altså hva sier man leder alt det skøyva som de gjør at veist det bilar han ikke. Han er ikke en god som ser i middelfingrene. Han er en god som ser alvorlig på tingene, men han er ikke en god som elsker noen så nek at han får alle midler, bløde mennesker, livet helt løs som en menneske, at bløde svenker, og bløde sartur, og bløde alt det som er mennesker strøyes vi, opplevde til han, helt til at han står og hekker en krossen, 4 okra synder, og røys opp den 3 dagen stund også. Han røys opp, og til tekin som er givet til okken, at hvis vi trykker han, så skulle vi ikke, kjalt om okra likan fra dødja, så skulle vi ikke dødja, vi skulle leve i alle ræver. Han er betalt for okra synder, og han røys opp, han er vunnet av det han. Og Bibelen sier at det bare vi trykker av Jesus, så skal vi få evigt liv. Trygg mestjer at vi lyter av det som Jesus gjør, vi lyter av
At det som han har gjort det nok. Og til Bibelen sier så til for at brøyder akkurat liv, og at høyde i anden, altså god, kommer å bygge inn i akkurat gjørstund. Og løy akkurat i hva han, altså, så vi får gjøre det som han innskjer. Og at han en dag skal komme etter akkurat, og ta akkurat himmels, her vi skulle leva som i alle ræver, her vi skulle leva så som vi var skapt til å leva. Så om det er vi börjar her, tar vi tag med Jesus, men og dette livet er et liv som gjør mening av livet, til at jeg vet at lukka mig hva det gjør, om det er godt eller ringt, så vet jeg at det er en god som har en mening vid det hele, men jeg er at det skal være som jeg gjør, det er Jesus betalt for det. Og at jeg skal enda livet i alle ræver sammen med henne. Lukka mig hvordan benjen det kan være med en liv her, eller hvordan storen, eller skuffer, så vet jeg at jeg har en vinn som har gjort, eller jeg har en feir som har gjort alt for å vinne med, og at jeg skal leve sammen med henne i alle ræver. Så det er en sanger som heter Borstrenadier, i halte til Levi Niklasen som er Irsdal. Sista verset her sier: Biel vid nu Kristus tjakom vera, få vid fri, havast ofrier. Syndenar varar han nøytest a bera, Golgata brakte, nu, ja, frals okkon gjer. Skulden er langer okkon hongur, okkon han kjepte fri. Vid nu og atlatøy skulle ei øttast, vi kvossu så fer. Det han vannene vi tar Jesus, vi som tryggva, og tøy, vi bare be for og ha hittet det ødel om at jeg skal tenke med Jesus, tryggva han, sette det ikke liv i hans venstre. Amen. Vi sunker og gjerne om flytefuglene som kommer av vare. Han nevnte tjaldre og legg som kommer, og er her av somre. Vi vet også at da vi kommer ut i halvan september og gått her, så er det flytefuglene færne. Svenska Lydia Littell, hun samarbeid okkon vi flytefuglene. Vi vet at vi kommer, men vi skulle ha stegatene. Og så spør vi hva færre vi. Bibelen er grei, vi færre til 1 av 2 plasser. Herre Jesus sier vi synar at jeg færre bortsett gjør til konstatlereier, og ta i hav gjørst til konstatlereier, kom i atter, og ta ikke til så det skulle være her som er. Det er annet steg. Vi får synge sangen om flytefuglene. Ta sommar av hesten og lojor, til reier seg fogloren gjer, at ljósare land honom bojar, her sommar og sol alt og er. Der vida ta vindar ned kølna, at nu narskast fra fyrar stund, der vida ta blomor der følna, ein vandar, ein heidar i lund, ein der saunast atler i skæra, og fyras til fjärskoten lån, ta heldur ei fella og snæra, tar sluta et vindande bån. Guds folk er som fuglar i flyta, dei boja beg til tarra fer, tar blanches til sommar sin sida, og i landet her godtarra er. Her omre et land og bojar, ein heidare vekrare havn. Ja, skjønt skjemor han og frujar, og ter og inn i sin favn. Ein der saunast ødlu ein skæra, og fyras til fjärskoten lån, fra
sorg og fra strøyen deg færa, og lenda av solljós og strån, og lenda av solljós og strån. Johan J. Petersen kommer nå at ende disse løtene. Gjør så vel, Johan. Ja, god kveld, Samuel. Det er godt å kunne være her og hørt bådskapen om frelse og i navnet Jesus her, og det som han gjør det for å kunne Golgata. Det er det største som vi eier, og det er det største som vi kunne gjøre. Og som vi har sagt i kveld, så er dette opp til fornøynsdagen at jeg imot Jesus. Jeg skal enda vi en vers her, og det er fra Jesus i sjølven. Han sier såleis nær: «Kom her til moin, alltid ustrevast og hava tungt at bæra, jeg skal gjøre til kun kvilo. Ta ikke åk mot av tikkun og lære av mer, til jeg er spek for eimjukre av hjärsta, så skulle de finna salon tikkara kvilo. Til åk mot det gaklet og byremoin er løtt.» Som vi hørte oss nærlig si etter at det er ikke vi at vi som standa her er noe avvist eller noe særlig, vi da var noe særlig oppskrift eller leve opp til noe avvist. Nei, det er etter at vi kjenner han som sier etter, «Kom her til moin». Og vi da var tidlig av, og vi er ferdig til hans herre. «Kom her til moin, alltid du strevast, og hava tungt å bæra, jeg skal gjøre til kun kvilo.» Min avheidan til åkken øtlig kvöld er at vi teka av hesar innbjøing som skaparen sjolver sier, og at han sier hettar så får han å Golgata og lei og døye, og da stekka ikke her, han reiser eisni oppater og visste hvor han var, sånne gods. Da det kunne enda vi bøn. Herre, vi takkar deg for jeg vil ha hørt bådskapen i kvöld om frelse uten navnet. Takk for at vi slipper hettar i okkara landet, at allmänt kunne gjøre bådskapen om frelse i navnet Jesus her. Takk for det, som vi har hørt i kvöld, om hvordan du ønsker samband med konannsdagen, hvordan du ønsker at bli en parster av okkara livet og vinne okkara kære feir. Du ønsker å gjøre okkara kærlega og nøye omsorgen og miskun og vogn og fri og glede som bare du kan gjøre kære feir. Er det onker her som hører okkara i kvöld, som en ikke vil tidsjene støve, eller som ikke er ferdig til tøyen, vi ber deg om at du måtte tale til vi kommer til kære. Hjelp til åkken, gjør til åkken året rett av tøy, og hjelp til åkken å vise av det. Og vi lett ikke så løsner ødel åkken ut dine hender, ber deg om at du må sykne åkken ødel som her er det kære, sykne til hendene sted, sykne til dette land, sykne til dette folk, og vi takker deg for hvor du erst til navnet. Amen. Vi får nå å synge og i fela Kristus frelser til fullnar. Og han er nummer 11. Så gjerne for at bjør ødlån inn til en drekkamon, inn i Ebenezer. Velkommen til en drekkamon og til en godt prat. Nå synger vi Kristus frelser til fullnar.